Hjertelig velkommen til julenatt 2018. Jeg skal prøve å snakke litt hedmarksdialekt, for jeg har lært å ha med Gaute Ormåsen i noen år, at det blir alltid julestemning bare ved å åpne kjeften med den dialekten. Kjempebra forsøk, Christian, men vi vet at det må en ordentlig hedmarking til før det blir ordentlig julestemning. Og i år, kjære alle dere som ser på, så kan vi love en overraskelse, og det at vi har fått med oss en helt fantastisk person som framkaller gåsehud over hele kroppen. Et fantastisk menneske, snill og god, men nok om meg. Her er Rita Eriksen. Ja, det som i hvert fall er helt sikkert i år er at det blir veldig mye latter i den turnébussen med disse guttene her. Men det viktigste av alt er at det blir ufattelig fint i de kirkene vi kommer og synger i. Ja, så kom, bli med oss, senk skuldrene, få deg et fri minutt i den travle julestria, og kom i julestemning med julenatt.